Sagen, das denkt bloß auf mir. So. Teekuchen Gorach. Welche Teekuchen in der Skol heißen? Mein Herz lügt. Oh, da komme ich nicht.
Dyma hon ddew iddo sy'n yna. A tos i chi o'r bydd hwnna edo. Der er litt greit. Åh, begynner bremsen å bli varme. Bremsen, foksene også. I tilfelle kommer, nei det kommer ingen. Hvis det kom tokk i maskinen så måtte jeg holde den til høyre der. Bremseklossene lukter svidd. Oi, oi, oi. Hvordan er det mulig på intern? Ja, det er mulig. Her var det vindstille. Fantastisk forhold her da. Se her da. Ja. Skibussen her, skal du gå opp her? Skal ikke jeg i hvert fall. Blankis, vet du. Nei, ja, sånn. Og her. Kommer det folk imot, så skal det Dr. Holmes. Eller det skyndte seg gjennom. Ikke for fort, men hvor du skal hen. Yes, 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 det skal du.